Hei og velkommen til hvordan det å være musikalartist del 2. Nå har jeg bestemt meg for at jeg skal blogge hele dagen i morgen. Det i morgen en mandag. Så hvis dere ser den videoen her, så har jeg bestemt meg for at det det jeg skal gjøre. Så, og da har det blitt cirka bra nok. Så har jeg festet mikrofonen her nå, fordi jeg ikke har på meg så veldig mye mer klær. Så jeg blir kleint egentlig. Men i alle fall, vi ses igjen i morgen. God morgen. Klokka kvart på 8, ish. Jeg dødelig trøtt. Det er mandag, og det litt spesiell mandag. For hva vi skal ha normalt sett på skolen i dag. Så ja. I will update you. Bye bye. Ok, da har jeg fått med meg klær. Da skal jeg gå og puste da. Alt for mange ved busseplassen heller, så yes, dette kan gå bra. Det står i hvert fall at det 2 minutter til bussen kommer, så da regner jeg med det. Heldigvis det litt kaldt da, så det blir bra. Så på den første videoen, jeg rakk ikke den første bussen, fordi, ja, det var bare for full. Sånn det. Nå skal jeg på Coop, og så skal jeg kjøpe meg på Larbrød, så jeg har mat i dag. Så vi ses på Coop. Ok, da det strake veien til skolen, skal vi se her. Da ses vi nede ved borte. Vi har huskonsert gjennomgang i første time i dag, så det ganske slitsomt. Men, og særlig så kommer vi rett hjem fra ferie, men det går bra. Hei, alle vlogger! Her har vi nettopp hatt huskonserts forberedelser, og det gikk så for min del i hvert fall, men sånn skjer. Ok, så nå har vi selv studium. Jeg sitter og spiser. Og så driver jeg egentlig å jobbe med manus. Men det manuset jævlig vanskelig. Oi. Men ja, så det det vi gjør da. Si hei. Hei. I en pause på arbeid og fest. Sammen koker hver gang du tørste mest. Koker cola på prisken. Jævlig. Oi, dæven, det var godt å dritte. Oi, det er dollar! Hæ? Men mandagen som regel liksom sånn der. Vi var dans i siste timen, og i dag hadde vi musikkteater og koreografi i siste. Og da jobbet vi med dansen 96,000, eller sangene, fra In The Heights. Så ja, det var litt av skoledagen. Kanskje dere får se mer, kanskje ikke.
takk uansett. Så ses vi igjen. Der har du fokus. Eller puppene mine. Ja, begge deler. Hey Robin! Hva skal du gjøre her? Jeg skal ha opptaksprøve I morgen. God dag, Fruit Hell Rose. Hyggelig endelig å få hilse på dem. Jeg hadde håpet jeg skulle se dem på eksamensfesten. Skulle sagt sånn, ha det bort der! Ja. Nå har det sånn slik at jeg har greid og grønt. Telefonen min på skolen, jeg har med meg kamera selvfølgelig, for det putter jeg jo I lomma. Og jeg bare blir så forbannet på meg selv. Men, så ja, telefonen på skolen, ørepluggene mine på skolen, jeg har ikke lyst til å gå ned igjen, men jeg trenger jo telefonen min. Men, først så ned, hente telefon, hente øreplugger, og så går vi videre. Yes, takk for meg. Takk for meg. Ja, ok. Nå merket jeg at det var jævlig deilig å få sette ifra seg baggen, for den var ganske tung. Etter alle kostymene og alle ting de har tatt med I dag. Så ja. Nå venter vi på bussen, knekker opp ryggen. Og så jeg snart ferdig med dagen. Eller, jeg snart ferdig med å vise dere dagen. Siste krampetrekning, komme seg hjem, spise, sove. Nei, jeg har ikke tid til å sove, må jobbe. Med skole, jobbe med skole. Gud, jeg så jævlig godt dette her. Da det første gang jeg også ute og feltvlogger, så det jo en annen ting. Men man prøver, og så ser man. Der hjemme, da avslutter jeg denne vloggen her. Men da har dere sett I hvert fall litt om hvordan en hverdag for meg på Bårdar. Tusen takk for at dere så på. Like, kommenter og alt det der. Så ses vi igjen I neste episode av Sjanskulverden. Ha det bra.